Hei alle sammen, jeg heter Rune Espedalen. Jeg jobber for HBO Nordic med ansvar for Norge. Og det en veldig stor glede å kunne ønske dere alle sammen velkommen hit til Ballroom, Game of Thrones sesong 3, lanseringsfest med en meget spesiell gjest her i dag. Ja, dere flinke. Jeg skal ikke stå her oppe og si for mye. Og vi har fått en meget spesiell gjest til å introdusere første episode. Vil jeg si det at Game of Thrones kan dere selvfølgelig følge på hbonordic.com allerede innen 24 timer etter at premieren har vært i USA. Dere klare for å ta imot vår meget spesielle gjest? Bra! Jeg synes det var veldig passende at når vi skal introdusere denne sesongen, så skal vi gjøre det med vår egen rotnorske Hollywood-stjerne. Dere klare over hvor stor Kristoffer Ja! Bra! Kristoffer, hjertelig velkommen! Tormund Giantsbane, we are ready for you! Så satt jeg foran sofaen med en svær pose med Haribo og koste meg med en tv-serie som heter Game of the Thrones eller noe. Og så plutselig, noen måneder senere, så befant jeg meg i et sånt jævla svært kostyme, stirret Jon Snow inn i øya, mens noen skrek action. Og det var ganske fett. Game of Thrones, det et eventyr. Og det har vært et eventyr å være med på det. Men eventyr noe som morsomt å dele. Og til det så har jeg blant annet en berme med karer jeg kaller mine brødre. Takk, Nelly. For alt du har gjort med meg, min karriere og alt. Gi en applaus, denne sesten! Men den jeg deler det meste av mine, de fleste og de meste og de hesthetste, om å si det eventyr med, det min kjæreste Gry Molvær, og hun også en tusen kubikker. Greia med tusen kubikker at de kan bromme veldig iblant. Og det ikke uproblematisk når man har to ytterst aktive personer, og når disse timeplanene krasjer, og Gry i sluttklipp på sin dokumentarfilm, og ungene gauler rundt som rabiate, og HBO krever at jeg skal være i Belfast dagen etter, da kan det bro meg. Men jeg veldig glad i deg. Og jeg veldig glad for alt vi får til. Og jeg veldig glad for at den filmen din ble så jævlig bra, for det ble den. Og du mitt største eventyr. Elsker deg. Gi en applaus. Som har brukt vanvittig mye tid på dette her. Vi har da tre sett som har rullet samtidig med 100 personer i crewene. Vi har tre kameraer som har rullet, vi har 50 sjåfører som flyr rundt, vi har 100 karer som holder på med special effects, sikkert noen damer også. Og det rett og slett jævla mange millioner dollar som har blitt investert og puttet inn og arbeidet for at dette skal skje. Jeg har ikke sett det selv, dette her, som vi skal se i kveld, så jeg gleder meg noe jævlig. Så da har jeg den store æren av å si... Hva skal jeg si da? La oss se det da, faen!